Hei på folkens! I dag skal vi egentlig gå videre på kanalen, men i dag jeg på reise. Dette videoen har faktisk tatt opp rett før jeg lastet opp den her. Det noen som blir litt lei av å bære bag. Baggen veier utrolig mye. Vi i Oslo faktisk, og skal være her til i morgen. I morgen skal vi på Tusenfryd. Så hvis du skal dit, så må du si fra. Eller så skal vi gå rundt og trø i Oslo og kikke litt. Så hvis du har forslag til hva man kan finne på i Oslo, så rop ut. Kanskje vi skal innom House of Nerds, hvis vi rekker det. Hvis ikke, så... Ja, nå står vi nå på Hjelmatorget. Ja. Ikke så veldig fint vær i dag. Det kunne vært litt sol her da. Men uansett, det var en kjapp liten video på at vi er i Oslo. Så det var dagens video. Men det kan gjøre det kommer flere sånne små videoblogger i løpet av helgen nå. Fra tur. Så hvis du har forslag til hva man kan finne på, eller hva man skal gjøre, så skriv i kommentarfeltet. Så kan det hende at du gjør akkurat det du vil. Se her YouTube. Hei YouTube. En til. Nei, nå har jeg sagt det. En til. Nei, nå har jeg sagt det. En til. Hei YouTube. Litt høyere. Nei. Så man hører det. Æsj. Det er ikke sånn en nussing på kamera. Uansett, takk for at du så på dagens video. Tommel opp. Her er reisevlogg nummer 1 fra Oslo. Yes. Yes.